Må i tåsa. Til en kaldsvars liggen at all synd lykka. Og til en kaldsvars liggen at Guðs bara mittel fingrarna ved ætlun. Og at det ikke grønser. Og i første Mosebok 19, vi leser om Sodom og Gomorra. Så leser vi til at synden til Sodom og Gomorra var kommet opp til Guds, og han Genesis 18, Gud sier til vi Abraham. Abraham bor ute av marskene, men brevsonen hans er Lot, narskaist møyre, Sodom og Gomorra. Det her var tryggleidje, her var handelskaper, og her var alle ting som han er bruk for. Abraham bor bare ute av marskene. Herren sier, Genesis 18, 20, og Herren sier, «Av tog at råpe av Sodom og Gomorra er mykje, og av tog at torra synd er eggvelig og hervelig. Vil jeg fra nio nu, og suttja først har heve gjørst fullkomlig samsværende vi råpe av tog som er kommet til moin, og om ikkje vil jeg vita. Og så sender han for ønglar. Det er det som Gud gjør. Ønglar er sendt på Guds vegna, tar er andar. Men tar kunne byrstast. Du heldur det å være mennesker, tar så ut som mennesker. Og som vi har ser avvitande hust ønglar stender i Hebreerbraunen 11. Tvær ønglar koma seg til Abrahams her, eller ja. Men det stender Herren kom, men tar det trutjemans. Tvær ønglar og Herren, hvor vær så Herren og likamlig lydje, Herren Jesus. Han er god, han har alltid vært til, kunne han også komme til gjerrar i Gamla testamentet. Bare byrstast, og så færa opp at det var stund. Hikk? Så i kapittel 19 sender Herren tvær ønglar søgna vegna at hitje på det om det er så som han har hørt om Sodom og Gomorra. Og tar så ut av gøten i her, og Lot bjød dem inn, og så tar sånt våre, så kom alle mennene og i bøynen her, og omringa huset til Lot rundt omkring, og krevja få seg tvær mennene som tar og se komnar, se i bøynen som tar nå vita er inne til Lot, krevja få der ut, så tar kunne kjenne tår. Og i bøybelskon male merke til. Det var kynslige samverd. Men vi mannen. Og ta i der suttja til, ta har der sett det som tar komma kanna, og tar hala Lot inn, og tar gjøre mennene blindar, og så hala der Lot og døter hans tvær ut ur boinen, og så sender Herren eld ur himne, og øyde tar steiner. Legg merke til. Tar synd var eggvillig hervelig. Og så sender Herren ned til å kanna til, være pura viser ut, og så dømer Herren vi elde. Fire til som han har hørt, at det var så utbrøyt, og det dømte god. Her var en grønsa. Det var ikke til at det var aurøyelig, det var liknarar, tjauar og hårebukkar. Nei, det var blivende til sodomittar, og her er en grønsa, sagt du. Ta kjønvarpet kom til førja, i forsen, først og helt, og midt i forsen, da var det dollars og dallas. Hva gikk det ut på alle tøyene? Horarøy, autoskap, horarøy, autoskap, horarøy, autoskap. Ikke øyne for, sås du, sodomi. Sodomi er det som de kallar for samkynne.
Men särskilt du tar flitigt alltid, långt fram. Tar man blir tröttare av ögonen, så får det långre ut till det nästa. Och kvärt nu kommit, att han har allt här. Sodomi. Särskilt du grönsan fer, spittlingen fer, Bibeln säger det och sådan Timotheus tror att i sista döven skulle människan vara så spilt som omgående fyr. Det skulle vara våsamar tøyer, det skulle være vanda mykje av livet gjør. Og hette det her, sier du. Hette det her, tid som ikke suttje alvaran. Tid må vakna. Og tid som kallar deg en kristin, om det det vet ikke. Ikke alt som kallar seg kristin kristin, i behøver ikke. Du heldur ikke ved til fænaskap og en kristin, det du i behøver ikke. Du er ikke kristen til du sier det være det. Og det som de kallar frukter, det er ikke bare at det er så almindelig fittor. Det må ikke det. Øyne folk kan spela fittor. Jeg kjenner Bahai Ullar. Gjør noen Bahai folk, som er fittar en tid. Hikk. Ta man så kommer til Romarbrev i 8, som vidger hese tingene her, så leser vi trutja for Gud gav deg opp. Gud gav deg opp, og så blir det verre, og så Gud gav deg opp, så blir det verre. Og vet du hva du finner her? Det er Romarbrev i 8, vers 24, vers 26 og 28. Stender Gud, tess vegna gav Gud deg opp. Hvers vegna Gud gav deg opp til hett og hetta. Og hva sier du midten i her, vers 26 og 22? Her sier du, sodomie brøda fram, og skål iver alt. Du vet, at det blir, for å bli praktisera vitt og brøtt, og tog det nemlig en grønsa. Det en grønsa, akkurat han synden, et enda tog tekin. Jesus sier det om tøyna på han kommer atter, som nu. Vi lever i sørste tøy. Han sier til at det er mennesker som kommer atter skulle være ans, og det i Sodom og Gomorra, og Noa døven. Og til akkurat det vi lever i nu. Hikk, vi leser Rom 8:22. Våttande seg selv å være visar, gjørdes tar darar. Og brøyte dørtinn som forgangelige Guds ivrujende mynd, gjørt luk forgangelige manne, og fotlen og ferføtten djauren skritskiktun. Hvers vegna God øysten gav tar opp til euransko. Hatt er kynslig euranska. Og jøkken gynden av tar egne gjørstum til at vann av sin egne likam. Søyn av midtlun. Hatt søyna roi. Men det ble verre enn. Hver i brøyt og sannløk av Guds ivrujende liken og tilbøy og tenn av skapningen var den skaparen, som vel signa av dem avir. Amen. Av hese grunn gav God teg opp, for jeg er her. At ringo listun, nu det enda verre. Hva det til? Til jeg selv tørra kvinnor, brøyte til naturliga brudje, ivri hatta som i møte notturu. Hatt sodomie, hatt det øveta. Enda venda. Og somløs øysne mennene, færande fra til naturliga brudjen av kvinnene, brente og i sunne gynd kvurmøt i øron, men vi mannen virkande hatta som avsømmeligt, og møttekande i seg sjálvun, til vi jo la vittlesunar som var hørselitt. Og så kommer vi til vers 28, og enta som tar lukka i øye at atterhalda god og kunnlagasunnen, gav god tar iver. Og til her til det kommer til nå, for jeg iver brøtt seg, til det kommer her til langt oppgiven tverrferer, og fortsetter det nå, så gjør god tikkun opp for 3 fer, og ta sier bare voi tikkun. Og det er ikke bare de som gjør det her, det er også de som gjør det tommel opp, de som flagger vitt, de som stoler det, de som halder vitt, de som spenner seg løgnene her. De hadde en andal i tåtåen i førjen, og bispergonger 8, den helvetes armor han er. Det er bisper for i helvete. Han er ikke en kristen. Jeg ætla bare heva til her 20 minutter. Ikke mer enn det. Hikk?
så det 17 Peter 2. Og brøytande stægir Sodom og Gomorra ivri øsko, avdømde tar vi en kvelving, gerande tar til et firedøme, taimon, som attan og skulle liva av godliga, til det finnes ikke firedøme. Ta god dømte Sodom og Gomorra for just hatta, ta finke tid et eksempel, et firedøme, en avværing, til. Så han sier det, firedøme for de som attan og for å liva av godliga, det vil si at gjøre det samme som det gjør du her. Og gjør man det, så får man samme døm. Og det ikke bare de som gjør det. Det enda Romerbrevet 8 vi. Romerbrevet 8, 32, enda vi tog. Det enda sånn hver kjennande døm Guds, at tar som fremjar slukka luter verdige til deg, til å kjenne døm Guds. Det har hørt det, det vet jeg da. Det er førgan kjenne til. Verdige til deg, ikke øynans gjere hinnar som, men hava hona og tøymon som gjere tøyr. Dessa lutene her. Hef du hona og tøymon, gjev du dem vind og seglene, stemmer du fyra sin stola av oss her. Så er du åttvita, du hef den samme andan som de som gjere det. Og jeg har åttet seg vitt, vend om, og en god gjev du opp for 3 fyr, du så vil du til evig heim, høyta hole helvete, vend om til klottet.